Nå står jeg ved siden av en fjelledelgran. Det er vel egentlig den vakreste edelgranen som blir produsert i Norge. Den er et smalt, høyt tre. Det kommer fra USA, fra områder rundt Arizona og Colorado. Det er jo selvfølgelig formklippt til å ha denne juletrefasongen, men det er altså et så lekkert tre at det er det eneste juletreet som blir eksportert fra Norge, og det blir solgt til eksklusiv juletre, for eksempel i London, med høy pris. Så dette er et av de mest eksklusive trærne vi har.